Inne på låven her på Bratvet så skjuler seg mange gamle traktorer, og alle sammen er av merkene Ferguson, Massey Ferguson og Massey Harris. Jeg heter Tore Martin Kjellberg, og jeg er heltidsbonde her på denne gården, med god hjelp av faren min og en ansatt. Pluss da Lars Christian, som er broren min, og driver et traktormuseum på låven her. Her har vi da trådtraktoren som jeg og den mellomste broren min hadde når vi var små. Etter hvert så ble det traktorer med motor i, så jeg har moro ta ordentlig gamle traktorer, og han har moro ta nye og halvgamle traktorer. Det startet med en gråtass han fikk kjøpe for konfirmasjonspengene. Siden har det blitt 35 modeller som alle har sin historie. Denne massefarge sånn her sånn, den representerer morsom lokal eikhistorie. Når eikmaskinen åpnet på Mysen i 1963, så hadde et lotteri, og hovedgevinsten på det lotteri var da denne traktoren her sånn. Utlodningen symboliserte at eikmaskinen hadde innført 30 000 traktorer med Ferguson-system. Det var en kar fra Askim som vant jubileumsgevinsten, eller åpningsgevinsten. Og han var veldig glad i den traktoren og tok veldig godt vare på den. Vi skal innom flere og mye eldre traktorer, men først, hva skyldes denne begeistringen for Massey Ferguson? Jeg vokste opp på gården her da, med to eldre brødre som alltid har printet inn at Massey Ferguson er best, og alt annet er dårlig. Nei, Massey Ferguson er jo for oss og for meg det som er traktoren, liksom. Det er jo mange etterligninger, men for oss er Massey Ferguson traktoren. Og det er jo et merke med en lang og sterk historie, både i Norge ikke minst og i verden. På vei inn i gråtassenes rike stopper vi ved et klenodium som representerer den andre siden av Massey Ferguson-historien. Det er en Massey Harris fra 1929. Og den ble kjøpt ny av onkelen til oldemora mi, og har gått på en gård i Trøgstad hele livet sitt, men ble satt bort rett etter krigen. Da havarerte den, og jeg har reparert motoren på den. Nå brukte jeg egentlig ganske mange år på det, og fått tak i det gjelder fra USA og styrårene. Men nå starter den og går som man skal, og er i bra kjørbar stand. Den har vært med på Farmen kjendisproduksjonen i år. Så det blir morsomt å se den på TV med kjendisene bak rattet. Samtidig som Massey Harris begynte å produsere traktorer i Kanada, jobbet den irske oppfinneren Harry Ferguson med et trepunktsoppheng for redskap bak på sine traktorer, lansert som Ferguson-systemet. Det er en Ferguson Brown modell A, som er en veldig spesiell traktor, for at det er den første da, type serieproduserte traktor med trepunktsløft. Og den er lagd i stort sett mye deler av aluminium, som gjør at den blir en veldig lett traktor i forhold til andre traktorer på den tida. Så den var en revolusjonerende traktor, og Christian Eik, mannen bak Eik-maskinen, var jo framsynt og leste om traktoren i et tidsskrift som ble utgitt i England. Og syntes traktoren var spennende og dro over til England og fikk lov til å bli første forhandler utenfor Storbritannia av traktorene. Så Eik-maskinen importerte 29 sånne traktorer til Norge. Den er sånn, er en veldig tidlig utgave av gråtassen. Den er serienummer 797, og det laveste serienummer Eikmaskinen tok inn var 791. Så den her er fra første forsendelsen Eikmaskinen fikk til Norge med gråtasstraktorer da, tidlig i 1947. Og den har originale dekka på fortsatt, og sånt noe som gjør at den er veldig spesiell. Det er ikke mange som har det lenger. Over en halv million gråtasser ble produsert i England i tiåret fram mot 1957. Eikmaskinen sørget for import til norske bønder, som frem til da i stor grad hadde vært avhengig av hesten. Det var en billig traktor da, og en enkel traktor som gjorde at de fleste bønder kunne faktisk investere en traktor, eller kjøpe sammen naboer og ta den investeringen. Den var en veldig lettkjørt traktor da, med selvstarter og gummidekk, og gjorde at den var veldig praktisk i bruk. Den første gråtassen trillet inn her på Bratvet i 1947. Siden har familien vært tro mot Ferguson og Eikmaskinen. Brødrenes første traktorminner er fra de var ganske små. Nei, det var vel ofte å sitte på i vårene med gjerne bestefar helt til du sovna og dunka huet hardt i ruta så du våkna fort igjen egentlig. Og jeg husker også han var vant til å kjøre hest egentlig, så han lagde ofte hestelyder når han skulle starte å stoppe traktoren, for det hang liksom litt igjen, husker jeg. Så det er vel det første jeg kan huske med traktor og det som skjedde på gården her.
Og jeg husker jo potet, vi driver jo litt med poteter på siden for hobbybruk, og da sitter på med ferge som gullfisken når vi skulle sette poteter og hyppe poteten og få lov til å være med på det. Altid stas. Og når vi snakker om gullfisk, her er den. Og den kom på gården her i 1957. Farfaren min kjøpte den ny. Og faren min husker at den sto i kjøkkenvinduet som guttunge og så den rulle inn på gårdsplassen. Og det var veldig stort. Vi skal se litt av storebrors nyere traktorer. Ja, her er de to traktorene jeg egentlig bruker mest. Bak de kraftige Massey Ferguson 8000-serietraktorene, som er flittig i bruk, skjuler det seg en liten perle. Den traktoren her synes jeg er veldig morsom. Det er en 3670 fra 1994. Og 3000-serien til Massey Ferguson var jo egentlig den første serien der de virkelig gikk inn i elektronikkens verden, da. Derfor noe av det store med 3000-serien var jo at den fikk elektronisk betjent trepunkt, blant annet. Pluss at du også fikk en, nær sagt, kjørecomputer der du kunne stille inn masse forskjellige parametre etter hvordan du ville avlese informasjon og diverse. Og at du også fikk et helt annet gearsystem med noen klørsfrie gir og vendegir som de ikke hadde hatt før. Når jeg var yngre selvfølgelig var jo dette her det helt ypperste som var, og det er jo rart med at det sikkert henger igjen i voksen alder at da er det stas å få en sånn en selv. Traktorsamlingen på Bratvet gir et bredt innblikk i norsk landbrukshistorie, men også i historien til Eikmaskin, som nå har eksistert i 100 år. Eikmaskin har jo alltid forhandlet Ferguson i Norge, og vi har jo på gården her bare hatt Ferguson-traktorer, så gjør jo at vi har handlet veldig mye lokalt på Eikmaskin og Eik-senteret på Mysen, og har god tone og god service der sånn. I samlingen til Lars Christian finner vi en Vanguard av den typen Eikmaskin brukte som servicebiler. Sånne har kjørt land og strand rundt og reparert Ferguson-traktorer. Så det er litt morsomt å ha fått tak i en sånn bil, for at de er ganske sjeldne, i hvert fall i varebilutgave. Da. Men den fant jeg på en gård rett bort i nabolaget. Her, sånn. En liten opptelling av gamle og nye traktorer ender på rundt 45 stykker på gården. Jammen flaks at låven sto tom. Nei, det er ganske plasskrevende, så jeg er heldig å få lov til å låne plassen her av broren min oppe på låven, da, som han ikke har noe veldig behov for i dag, etter at det har kommet mer moderne og praktiske bygg på gården. Ja, jeg spør jo om noen tjenester innimellom tilbake, da, selvfølgelig. Så hvis han ikke er for opptatt med museumsdrift, da, så hender det jeg får god hjelp. Så. Men han er jo museumsbestyrer først og fremst.